شو Show. vanligvis er Med deg, det Charlotte, går det greit? Det går greit. da er egentlig scenen deres. Dere stiller spørsmål, jeg svarer. Kan godt begynne. Jeg har Hvis ikke det er noen andre som ønsker å begynne, så kan jeg godt begynne. Jeg har en Kan dele skjermen min? Da gjør jeg bildet av oss litt mindre her. Så vi gjør skjermen litt større. Meg litt bra. Da skal jeg bare dra oss opp først. Skal vi se. Sånn. Nei, for jeg har en Ser dere skjermen min nå? Ja. Jeg har lagd en årsplan i engelsk. Og det tenkte jeg at jeg skulle digitalisere hele årsplanen. Om jeg kunne bruke det som en eksamensoppgave. Tja, tanken er at du skal ta et læremiddel. Tanken er at du skal ta et læremiddel som eksisterer analogt, altså i vanlig tekst. Et gammelt kompendium, en lærebok, et eller annet. Ja. Kan godt være laget av deg, men så skal man remediere, da. Dere har fått med dere hva det ordet betyr, eller? Ja. Ja. Og så skal man remediere det læremiddelet. Jeg vet ikke helt om vi klarer å definere denne semesterplanen som et læremiddel, Live. Du kan godt få prøve å selge den inn mer til meg, altså, men bare i utgangspunktet så er jo tanken, hele målet med oppgaven er jo at man skal ha en type gammeldags tekst som eksisterer i dag. Sannsynligvis Ja, er det veldig altså opp. For at jeg har jo en sånn taksonomiskala. Nå kan jeg fjerne den delinga igjen. Skal bare se hvordan gjør jeg det. Stopp deling i tilfelle. Du kan godt vise fram noe annet, men Stopp sharing. Jeg fant den. Der, ja. Altså, er det bedre alternativ? Jeg har lagd en taksonomiskala hvor jeg har skrevet inn hva de skal kunne på de ulike karakternivåene. Er det bedre da, eller at for eksempel at du har et land da, for eksempel, så skal du da kunne vite at om det er et demokrati, om de har konge og dronning osv. Hadde det vært noe? jeg er veldig fleksibel, altså, men jeg må modnes litt i tankegangen. Men altså, grunntanken er at dette er et læremiddel som Ja. er pensum. Du er fritt til å definere om dette er pensum i første klasse eller i Ja. første klasse videregående. Men det må finnes fra før. Det må være et eksisterende analog tekst. Og jeg klarer i hvert fall ikke, jeg må modnes noen minutter før jeg ser at det du foreslår er et, altså det er mer en sånn plan, vurderingsmål, læringskriterier. Altså, Ja. hadde for å si det enkelt, da, vi skal lære om norske sopper. Og Ja. så er det 10 sider om norske sopper som fins bare i en analog tekst. Som ikke inneholder et eneste bilde. Hvis du hadde lagd den teksten og putta på bilder av sopper, så har du jo remediert den teksten til å gi den pedagogisk merverdi. Ja. Skal vi se. Her har jeg ikke den. Men jeg kan ta Jeg har jo f.eks. på USA så har jeg jo masse notater da. Du bør ikke ta utgangspunkt i noe du har laga sjøl, nødvendigvis. Nei, nei. Men det er jo Altså, vanskelig å Godkjent, sant? det er det. Men det bør være et godt etablert læremiddel som brukes, altså. Ja, som ikke Nei, for at du hadde jo den derre
Hva var det? Var det... Ja. Som jeg sånn sett har vært med å lage, men det er en annen som er hovedprodusenten av det. Ja. Og undervist etter det lenge. Altså, ja. I den enkleste form, jeg oppfordrer jo sterkt til å ta noe som kan publiseres, men i enkleste form så tar du noe du skal undervise om 3-4 uker på pensum på ditt klassetrinn med dine elever, så tar du den boka, og så skanner du inn PDF-en av hvordan den boka så ut opprinnelig. Og så remedierer du den læreboka til et nytt medium, og da kan vi ikke publisere den på internett, ikke sant? Eller da må den være innenfor innlogging, for hvis ikke så bryter vi opphavsrettsloven. Ja. Men det er mulig å ha en vanlig lærebok, et kapittel, et gitt antall sider, og så det er så finne noe som er litt dårlig da, som du syns er dårlig. Jeg syns det var veldig dårlig det kompendiet som vi hadde, fordi at dette med å legge trykk og skjønne svingprosedyre i snowboard, som jeg bruker som et eksempel, det var det veldig, veldig vanskelig å lese seg til. Og i og med at jeg la på videoer som viste øvingsbilder av den svingen, så ble den pedagogisk merverdig. Enklere å forstå, enklere å lære. Så hele oppgaven går ut på å finne et eller annet gammeldags læremiddel, da gjerne i form av en lærebok, så remediere den. Ja. Eventuelt, altså hvis du vil legge det ut, så er det jo også å gå til en kollega da. Finner en kollega som har skrevet noe, og jeg tror det er lurt at dette har vært brukt på elever tidligere. Og hvis den læreren i tillegg som skal bruke det, har brukt dette, så hvis du, hvem klasse underviser du i livet? Jeg har IKT-servicefag. IKT-servicefag for videregående skole. Ja, så det er vanskelig å finne noe skikkelig dårlig analogt. Nei, det er vel masse dårlig der. Det er masse dårlig der. Hva er det du skal undervise om 3-4 uker da? Nei, akkurat nå så er vi i gang med kost-nytte da. Faktisk. Altså eventuelt så blir det jo da å ta en lærebok da. Ta som jeg husker når jeg har undervist litt inn mot IKT Service. For mange år siden, da var det sånn at vi skulle lære om komponentene, vi skulle lære om RAM, ROM, harddisker, og så sto det en tekst i en bok, og så var det bilder av harddisk og RAM. Jeg vil si at du har en pedagogisk merverdi hvis du tar på videoen din, og så tar opp RAM-brikka, ser på, forklarer punktene, skrur opp harddisken, viser diskene, altså du kunne fått en pedagogisk merverdi. Vise gammeldags disker, åpne de. Altså jeg er sikker på at jeg kan brainstorme masse tanker i forhold til hva som du har av muligheter, da. Men det er det å finne det gammeldagse pensum. Jeg vil gjette på at dere har mange... Nå bruker dere kanskje mye NDLA, eller? Vi bruker jo en del av, men den er jo tilpasset, så jeg lager jo stort sett videoer av det meste som vi driver med der. Så, jeg har jo brukt noe en del av i pensum hos oss, på sammensatte tekster, i hvert fall en side eller noe sånt nå. Og jeg ser for meg at jeg kunne lage dette ganske mye bedre, altså. Ja, nei, for at det er sånn som jeg har gjort det nå, så har de jo bare nettoppgaver mine. Sånn at de er med veiledning. Det er sånn jeg jobber nå. Så det vil jo da si at når det står hvordan de skal lage en rutine, for eksempel, så har jeg veldig ofte laget en video til, sant? Eller har jo nettopp begynt å lage videoer da. Men jeg kan jo bruke en del av, og så bare sørge for at den videofilen jeg lager, den blir rett og slett ikke publisert, sant? Jeg kjenner mange av de menneskene som jobber på en del av, kjempeordentlig.
Det som hadde vært absolutt kulest for prosjektet ditt, det var også ringe NDLA. De publiserer jo, så vidt jeg husker, med Creative Commons-lisens. Ja. Og da er det jo bare å bruke. Og hvis det er en Creative Commons-lisens for videreutvikling, så er det jo grei skuring. Da er det jo bare å tutte og kjøre. Men det lurer, kanskje rett og slett du ender opp med det du lager til tillegg til NDLA-teksten, faktisk en bedre. Så brukes av NDLA etterpå, for eksempel. Ja, det hadde vært skikkelig stilig. Men for at jeg driver jo nå, for at det er, for jeg merker jo at elevene synes det veldig kjekt hvis de kan få en video, for det, da har du plutselig så har du noen som har en kjøretime, eller syk, eller en eller annen grunn ikke kan stille til timen, og så hvis du bare får notatene, så får du ikke den fulle forståelsen. Du forstår mye mer hvis du får en video, da. Men det kan jeg gjøre, at jeg kan ta noe, jeg kan plukke ut noe fra en del av. Det var en god idé. Det kan jeg gjøre. Som er veldig tekstbasert fra en del av. Og snakke med dem, det går an å ringe rett til. Og jeg er nesten sikker på at du får forlov, og jeg er nesten sikker på at omtrent spør deg om de kan få bruke det du lager etterpå. Ja, og da det må vi si. Men det er jo en løsning, en god løsning. Ja. Derfor... Og så de produserer jo noe hver eneste, har jo begynt å gjøre noe hver eneste økt, og dette med å se på komponenter, det er jo noe som de lager. Altså dette med å dokumentere er jo noe som de jobber mye med. Så det kan jeg jo. Men så lurer jeg litt på den begrunnelsen. Skal det skrives en skikkelig drøftoppgave i tilknytning til begrunnelsen? Nei, det var det ikke. Nei, absolutt ikke. Ja. Det som, altså, du høres ut som du underviser på en moderne og fin måte, men jeg har i utgangspunktet ikke tatt høyde for det. Jeg har tatt høyde for at du underviser på gamle måten. Ja. Så det den oppgaven her skal prøve å fange opp i seg, er å få ta tak i et slags gammeldags pensum. Ja, ja. Og fornye det på den måten som du beskriver at du jobber i dag. Men dette skal jo også vurderes av eksterne sensorer, så jeg må egentlig si, du må nesten ta et skritt tilbake, finne noen råttende saker av et pensum, og det du skal levere er da det pensumet i en PDF. Jeg vil se det gamle dårlige, og så vil jeg se ditt nye, forbedret innhold, der du har brukt flere teksttyper, som støtter opp om den pedagogiske prosessen, og så skal du levere refleksjonsvideoen din på 10 minutter. Overhovedet ingenting skriftlig utover det. Derfor, har du lyd nå? Jeg har det lyd, men du har frøse bilder. Ja, jeg så det. Jeg skal starte. Ja. Derfor, har du lyd nå? Ja. Ja, jeg så det. Så lurer på om jeg skal bare starte. Amen. Ja. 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 Derfor, har du lyd nå? Ja. Ja, jeg så det. Så lurer på om jeg skal bare starte. Det gjør ikke noe, bare snakker. Ja. Ja. Ja.
Ja. Og så her skal du jo helt klart jobbe Nei, på for mye, mye kortere videoer enn har du 8 lyd nå? minutter. Du Ja. skal jo ligge på Ja, videoer jeg så mellom det. 2 og 5 minutter, Så lurer på tenker om jeg jeg. skal bare starte Som og tar tak stoppe det igjen. i små spelter. Så der kommer det. Nei, for det som er litt altså mitt utgangspunkt er jo Ja. Du må jo passe. Du må jo ikke bruke Er du Mac-bruker? Ja. Ja, for den er gratis og veldig enkel å få i gang. Problemet er at du må ha filmene hos deg når du publiserer og kan ikke bruke YouTube. Men det blir utrolig fancy produkt Ja. på veldig kort tid. Så jeg En, vet om har du lyd lærere nå? som bruker Så. den iBook Creator hos Apple bare for å lage én skoledag. Altså de lager én Der bok kommer per det. Nei, dag. for det som er litt, altså For det mitt er bare å putte utgangspunkt inn er jo. bilder og video, og så trykker du på 'lagre som', og så har du en e-bok, liksom. Ja. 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 Jeg sa ikke på ingen måte at du må bruke iBook, altså. Og Nei, ikke for iBook en har du Creator lyd heter nå? den. Men Det du har igjen. jo et kult verktøy Så som Sway og sånt noe som lager mye av de kommer samme det. Nei, for greiene. det som er litt altså WordPress som mitt lager mye av de samme utgangspunkt er jo. greiene. Det er masse forskjellig. Jeg skal ikke legge meg inn i hvordan Altså det finnes bøtter og spann av presentasjonsverktøy som dere kan bruke til å presentere sluttresultatet deres. Der lar jeg det egentlig være opp til fantasien deres, men det er masse, masse greier der. Men det vi kommer til å måle, det er jo den pedagogiske merverdien dere har skapt. Og innovative tankesett for å bringe dette levendegjøre enklere forklaring av stoffet for Nei, elevene. for en har du lyd nå? Ja. Ja, jeg så det. Så lurer jeg på om jeg skal bare starte og stoppe det igjen. Så. Der kommer det. Du har den tilpassa opplæringsbiten, at du kan ta det i din egen hast, se Ja. omvendt og sånt. Og så vinner en del på. Jeg husker ikke helt når jeg laga både Ja. Flip Classroom-modulen og sammensatte tekst-modulen, men i noen av de så går vi jo veldig nøye inn i den kvalitetskriteriene på videoene. Ja. Nei, for en har du lyd nå? Ja. Ja, jeg så det. Så lurer jeg på om jeg skal bare starte og stoppe det igjen. Så. Der kommer det. Nei, for det som er litt altså mitt Oi, så vi kommer utgangspunkt gjennom er alle jo. sammen. Livet, nå begynner du å få masse tilbakemeldinger, gjør du ikke det? Tenk litt, det er noe mer. Hold linja og tenk om det er noe du ikke har fått svar på. Men jeg vil bare komme gjennom de Ja. andre også. Ja. Charlotte, skal du presentere litt? Nå hører jeg deg ikke. Jeg trykker på Hører du mikrofonen. meg nå? Nå hører jeg deg mye bedre, Hører du meg nå? Charlotte. Ja, flott. Egentlig fått litt grann svar, men for det jeg tenkte var jeg har 10. klasse. Og så har jeg kjørt fordypning om den kalde krigen i 10. klasse i noen år. Jeg tror det er 4 ganger eller noe. Og i fjor så istedenfor at de skulle levere en skriftlig oppgave og ha en muntlig presentasjon, så fikk de lage fotostory. Og den oppgaveteksten da, den er forholdsvis omfattende, og jeg utvida jo den i fjor når de skulle lage fotostory. Så det jeg hadde jo egentlig lyst til å lage oppgaveteksten, og jeg hadde lyst til å remediere den. Men det er jo ikke egentlig noe læreverk eller noe læremiddel.
Men det jo en del inn... Hvor mange sider den på? Tre, tror jeg. Allerede med bilder, da. Det nok litt snøvt. Ja. Det nok litt snøvt, skulle jeg si. Ja, det var det. Jeg tror jeg ville ikke gått løs på noe som var på under 10 sider, tenker jeg, kanskje. Nei. Var det noe, har du noe mer pensum også, som du knyttet dette opp mot, eller noe i ja, tillegg til den oppgaven? Ja, vi har hatt om den kalle krigen i... på forhånd. Vi hadde, skulle de velge seg ut en konflikt som de skulle ha. Så da burde jeg heller ha tatt kapittelet i boka, da, tenker du. Kunne du tatt begge? Ja. Både... Og så, hvis jeg ikke... nå er det jo veldig vanskelig. Det er vanskelig for deg nå også lage bilder fra den kalde krigen som ikke er opphavsrettsbelagte. Men du har en liten mulighet. Altså, jeg vil jo i stor grad at dere produserer innholdet selv på video. Men hvis du for eksempel produserer innholdet selv på video knyttet til den oppgavegreia di, og så jobber du med YouTube, for eksempel, for å finne... når han holder den... Mr. Gorbachev, take down this wall. Så det hadde vært kult å ha Reagan sin tale når han sa det, for eksempel, i korte snutter. Og på YouTube så kan du kan lage link til 1.30 ut i den YouTube-filmen til 4.40, liksom. Altså, du kan korte ned på YouTube, så du bare får det essensielle. Mm. Så si for eksempel at det er en 10-minutters film, og du er bare interessert i det som skjer fra 6-8 minutter, så kan du lage en link i en YouTube-film under YouTube-filmen, så kan du linke til at når du lager linken, som du embedder for eksempel, så starter den på 6 minutter akkurat. Mm. Så du kan jo... Det er ikke så veldig sånn jeg har tenkt det for meg, for jeg har tenkt meg at dere i stor grad skal produsere filmene, og du kan nødvendigvis, du kan jo selvfølgelig rollespille eller sånne ting fra kalde krigen, men det blir jo ikke det enkleste tema å produsere selv. Nei, da lurer jeg på, fordi at jeg underviser i samfunnsfag, norsk og engelsk, og det er liksom, det er ikke så mye som går an å filme meg selv mens jeg har noe om det, men da kunne jeg heller tenke meg at jeg tok for meg deler av en grammatikk, for eksempel. Og så at jeg hadde... Ja. For da kan jeg heller filme meg selv mens jeg forklarer grammatikken. Ja, du er liksom, du kan være bare et lite talking head nede i vinduet, men hvis du, jeg er et kjempeeksempel på en fyr som ikke kan grammatikk så godt, så det at hvis du hadde gitt meg en forståelse av det som står i boka med auditive eksempler da. Mm. Og tegne, så hadde du hatt en sånn flott surface som Live viste i fremmeste, så er jo den genialt å kjøre screencast med og faktisk skrive på skjermen med pennen, og så håndskrift oppe på å vise dele opp ord og sånne ting, hvis du har tilgang til noe sånn nytt fancy greier som det her. Så screencast er vel mer greia, kanskje ha den originale teksten, dele den opp, og så skape mer forståelse. Og det er jo ikke nødvendigvis bare video, det kan være bilder, det kan være lyd. Nå skal jeg gi deg en sånn supertipp. Hvis du først har en analog tekst, så er det jo genialt også berike den analoge teksten med i hvert fall å legge på lydfil også. Nå om dagen så sitter jeg og tenker på at nå har jo dere fått masse pensum i det kurset her. Når jeg bare får hodet litt over vannet nå, så skal vi digitalisere hele pensum i MOOC-en, slik at dere kan få det på lydfiler som lydbøker. Mm. Og det er veldig enkelt, og hvis man bruker et program som heter Voxit, hvis dere kontakter han Marius på Helpdesk, så får dere lisenser på Voxit, og det er i Voxit Speak App, som han heter, så kan du lime inn en tekst, og så kan du velge fil lagret som MP3, og så lager den en MP3-fil av syntetisk tale som leser opp den teksten. Mm. Så bare der er det jo godt på vei til en sammensatt tekst, hvis du tar
og tilbyr den både i vanlig trycktext och också auditivt så har du är du verkligen på gång i förhåll till att remediera. Du har flera måter du klarar på något att visa. Ja, det har jag egentligen redan gjort. Och det är väldigt enkelt att få till. Mm. Du har läst i texten själv? Ja. Ja, jag har gjort det en del för jag har elever som har haft behov för. Ja, men då har jag i alla fall fått många input. Jag tänker att då har jag mer att jobba vidare. Och så var det alltså jag snackat med många folk nu och de skönner alltså inte helt vad de ska göra, bara så jag säger det väldigt tydligt. Jag vill ha den gammaldagse texten som ska liksom vara exempel på det dåliga. Och så vill jag ha deras nya text. Men det vi först och främst vurderar är ju den filmen. Det är en slags muntlig examen på lite under 10 minuter. Och där vill vi ha presenterat den originala och presenterat det nya. Och jag vill att du ska ju självklart, hvis du forteller mig 10 grammatikregler så trenger du bara visa mig en av hur du gjorde det liksom. Men du måste förklara mig en pedagogisk mervärdien som du menar du har skapat. Och därför tänker jag att visst man klarar att genomföra detta man lager att man faktiskt har nytta av det i egen undervisning så tror jag det blir enklare att få pedagogiska inspel på hur det funkar. För det att dere bøker tegner et sånt helt glansbilde for meg nå, og sier at det jo kjempeordert hvis det mislykkes noe i gjennomføringen, slik at du drar ny lærdom og sier at når jeg skal gjøre om den her neste år igjen, så vil jeg gjort sånn og sånn. For det hadde funket bedre, tror jeg, på grunn av den og den begrunnelsen. Jeg tror det blir enklere å lage refleksjonsvideoen hvis du har testet den ut på elever. Men det som sagt ingenting som sier at du må gjøre det, men jeg tror det blir enklere for dere selv å lage den refleksjonsvideoen. Når Petter plutselig sier at ja, men lærer, jeg klarer jo ikke det å gjøre dette på iPad. Altså, det funker jo ikke på iPad. Det hadde ikke du forutsatt når du laget det, det og det verktøy, ikke sant? Ja. Ja. Det jeg ofte sier her nå, at det viktigste nå er å holdt ut det du skal gjøre med dere, og få startet tankeprosessen og komme i gang. Hvis man hele tiden utsetter og utsetter og utsetter det å velge det produktet man skal gjøre med dere, da får man plutselig jæklig dårlig tid. Altså for min erfaring, jeg har gjort den jobben en gang tidligere, og da var det en del tankevirksomhet, og sove over natta og sånt, og tenkte, sånn hadde vært kult, liksom. Og så skal jeg prøve å gjøre mer av sånt som det her, at de forskjellige studentene deler tankene sine hvis de klarer å få det, så man får tips av hverandre og sånt nå. Det er jo dette aller første gangen vi gjennomfører den MOOC-en her. Neste år der igjen så kommer vi selvfølgelig legge ut masse av de eksamensbesvarelsene dere lager nå som eksempler for de neste kula som kommer da. Selvfølgelig etter å ha spurt dere om å få opphavsrett og få bruke det. Takk. Veronica, ser jeg også logget inn. Vil du stille noen spørsmål? Så trykker du og starter kameraet ditt. Og gjerne setter på lyden. Ikke nå, skriver Veronica. Nei. Jeg tror det var en bra økt, ja. Og nå, når vi ferdige nå. Live, har du noen nye spørsmål som du har tenkt på mens jeg snakket med Charlotte? Ja. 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 Ja, det hadde du jo. Da ser jeg for meg med en gang case. At du har loven. Og at du typisk lager et videotekst der du sier jeg sånn og sånn i en situasjon, hva skal jeg gjøre for noe? Og så kan du typ be de gjøre en oppgave, og så kan de gi... Nei, for det som er litt... Altså, mitt utgangspunkt er... Faktisk gjør den jobben med oppgaven, og så kan du ta en slags oppsummeringsvideo av hvordan du tolker loven.
og får litt mer, den sikkert veldig Ja. trøtt og kjedelig og lovtekstbasert, og få levendeliggjort den teksten litt, hadde sikkert vært en utfordring. Ja. For en har du lyd nå? Ja. Ja, jeg så det. Så lurer på om jeg skal bare starte og stoppe det igjen. Så. Her kommer det. Nei, for det som er litt, altså mitt utgangspunkt er jo Helt sikkert. Og dette. Ja. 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 Derfor, Og så har du den lyd nå? lovtekstgreiene er jo helt gresk for de Ja. fleste, og Ja, spesielt jeg så elever det. på videregående. Så lurer på om jeg skal Hvis du bare klarer å stoppe det igjen. levendegjøre og Så. enklifisere slik at de skjønner den teksten bedre, er jo helt klart midt i Her kommer det. blinken. Nei, for det som er litt, altså mitt utgangspunkt er jo. Men nei, altså, jeg mener at lovverket i Norge, hvis det er lovdata, så er det offentlig. Så hvis det er lovdata, ja, Ja. ikke noe problem, så vidt Ja. jeg husker. Nei. Ja. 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 Har du gått MOOC 1 og Derfor, sånt? en, har du lyd nå? Har du gått MOOC 1? Ja, Ja. hvis du husker modul Ja, jeg 10. så det. Det Så er lurer jo på om ofte jeg den skal jeg bare alltid har starte prøvd og å døtte stoppe fra det meg, igjen. den der å Så. undervise om opphavsrett. Her kommer det. Nei, for det som er litt, altså Nei, mitt for vi har... utgangspunkt er jo. Ja, der har vi... Jeg skal ikke si at vi har helt vellykka med det i MOOC 1, men der har vi i hvert fall den tjenesten som heter delrett.no, og vi Ja. har en av de som er Ja. ansvarlig for delrett.no, som hadde typ teksten, men så fikk jeg jo i tillegg til å lage noen powerpointer og Ja. snakke og forklare om hvordan dette fungerer i praksis i tillegg til teksten. Derfor, Så den første MOOC-en ja, jeg vår, så som det. er, hvis du går inn i på... Det er et annet kanvasrom som du kommer inn i Her hvis du kommer det. skriver Nei, for det som er litt, altså mitt utgangspunkt er jo. bit.ly/iktmuk2015 i ett ord. Da kan du titte litt på modul. Jeg vil ikke si at det er noe godt eksempel i det hele tatt, men der har vi i hvert fall prøvd noe av det som du snakker om. Ja. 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 Derfor, en, har du lyd nå? Ja. Ja, jeg så det. Så lurer på om jeg skal bare starte og stoppe det igjen. Så. Ja, det tror jeg er lurt, altså, Her kommer fordi det. at vi Nei, for det som klarer, er litt, altså mitt jo i hvert fall jo utgangspunkt eldre er jo. jeg blir, selv om jeg prøver den menneskelige snakkinga mi hele tiden, så er det alltid sånne ting som ikke faller meg inn, og at det der de faller ut, i forhold til det jeg viser på. Så det å få realitetstestet, det er nok kjempelurt. Ja. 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 Derfor, en, har du lyd nå?
Ja. Ja, jeg så det. Så lurer på om jeg skal bare starte og stoppe det igjen. Så... Bare si at jeg har tenkt på både på det Charlotte sa og det du sa. Ja, for det som litt... Altså, mitt utgangspunkt er jo... De kan, de originale ideene deres, det kan vi heller se på som mot neste eksamen, Flip Classroom undervisningsopplegget. Der er de mer gjennomførbare enn det vi er nå. Ja. Ja. Veronica, har du noe mer spørsmål, eventuelt på chat eller muntlig? Hvis ikke, så tror jeg vi sier oss fornøyde. Ha det bra. Ja. Veronica, se hva du skriver. Derfor, har du lyd nå? Ja. Ja, jeg så det. Så lurer på om jeg skal bare starte og stoppe det igjen. Ok, da sier vi takk for nå. Jeg lager opptak og legger den ut på Facebook-gruppa vår. Ha det bra.